starta jo opp den her, så da tror jeg vi starter. Reallønn. Et begrep som vi må forstå. Det er en type da som har tjent så og så mye i 2009 og så mye i 2012. Og så er det en indeks som forteller oss hvor mye ting kosta i 2009 og 2012. Og så kan vi altså sette opp dette. Og setter opp sånn. 2009. Du må ikke gjøre det, nei. Unnskyld, jeg retter det til 1998. 2009. Og så, men sitt og se om ikke du stemmer at det var sånn du ville gjort det. Ja. I 2009 så hadde han, dette er eksempelet på side 171, så tjente han 405 000. Og, unnskyld, der. Og indeksen i 2009, den var 125,7. Hva er indeksen i 1998? 100. 100, det vet alle nå. Og da er spørsmålet, hva tjente han da, eller hva ville han, sånn, hva skulle vi tenkt oss til at han tjente i 1998? Dere vet at skal vi få det til, så må vi kryssgange den gange den delt på det siste tallet. Det siste. Jo, men det er bra å spørre. Er kryssganger. Så jeg gjør sånn som jeg har gjort i hele det indekskapitlet nå, så tar jeg den og så ganger jeg det på skrå her ned der og så deler jeg på det siste tallet. Det siste av de fire, for vi har eller tre tall da. Og da får du et tall. Og vi gjør akkurat det samme, bare for ordens skyld. Setter opp 1998 og 2012. Indeksen er fortsatt 100, mens indeksen i 2012 er 131,4. Og lønna i 2012 var 420. Ok. Da går det fort altså, så nå får dere stoppe hvis dere lurer på noe. Det jeg gjør nå, det er at jeg skal finne reallønna. Jeg skal liksom finne ut hva lønna er i forhold til hva matvarene kostet, eller viktige varer kostet i de to årene. Og på ny så kryssganger den ganger den, og deler på det siste tallet. Og da får jeg 319.000. Og det betyr at reallønn i 2009 er 322.196 kroner. Og reallønn i 2012 er 319.635. Denne personen hadde best råd i 2009. Nå er jeg klar over at det går fort, for noen har gjort dette om igjen, andre er første gang dere ser det. Derfor så gjør jeg det kjapt, men vi skal ta oss tid enda en gang til oss å se på det. Her har vi nå nemlig regnet ut reallønn for 2009, og her har vi regnet ut reallønn for 2012. Og da ender vi opp med denne reallønna her. Og poenget er at skal du regne ut reallønn for 2009, så gjør du egentlig det ved å finne ut hva lønna var i 1998 da. Da får du reallønn for 2009, og den er 322.196. Så gjør du det samme med 2012. Den lønna som man har i 2012 har du jo, indeksene har du. Og da er 1998-lønnen 319.635.
Det betyr at vi har funnet ut reallønn i 2009 og reallønn i 2012. Og hvis dere ser på den, jeg skal ikke peke der, jeg skal peke der. Ser dere på den, så har indeksen økt ganske mye fra 2009. Den har økt mer enn det lønnet hans har økt. Det betyr at i praksis så hadde han best råd i 2009. Fordi reallønna der er høyere enn den reallønna der. Ok, det er bra. Da setter jeg opp kroneverdi. Dette har vi ikke gjort før, så det må alle skrive opp. År, indeks, pris, eller verdi, 1998, det er bare et eksempel her, 2012, indeksen i 1998 var 100, indeksen i 2012 har vi, den var 131,4, Og hvis du da skal finne ut kroneverdien i 2012, så kan vi jo sette opp en krone da. Ok. Og da gjør jeg som jeg alltid har gjort i dette kapittelet. Jeg kryssganger og deler på det siste tallet. Den der rutene, ja, da merker jeg det sånn, og så går jeg opp der og finner en som har alle kantlinjer. Ja, det var greit å ramme det litt inn, sånn at den ser utregningen. Og da har jeg funnet ut kroneverdien i 1998, det vil si altså kroneverdien i 2012 er 0,76 kroner. Eller 76 øre. Så verdi... Nei, dette er på samme måte som med reallønn. At vi bruker basisvaret til å regne ut svaret. Og det svaret vi får, det sier noe om hva kroneverdien er i 2012. For hvis du har en krone i dag, Halvor, så er det en krone. Hvis noen ber om å få en krone, så er det en krone. Men på grunn av, ja, dette var en femmer da, men på grunn av prisutviklingen eller matvarene, ikke sant? Så får du, er du med, dette kapitlet handlet hele tiden, så har det handlet om du får ikke like mye for pengene i dag som du gjorde i 1998. Melka er for eksempel, altså skal du kjøpe en liter melk nå, så må du ha mer penger. Og da kan vi si det på en annen måte, da har kroneverdien altså sunket i forhold til basisåret. Det betyr at kroneverdien er på 76 øre nå i 2012. Det er på klær som halvert seg. Ja. Så det er ikke så mye forskjellig. Nei, nei. Så det var jo sinnssykt dyrt med klær. At det var sinnssykt. Dyrt med klær før. Ja, det var det. Så, og det er viktig at vi husker på at nå snakker vi om konsumprisindeksen, eller vanskelig ord altså, men konsumprisindeksen, den er nå oppe i faktisk 137,8. Men, så vi på melka, så vil jo den være på 176. Så enkeltvarer har jo forskjellige verdier her, ikke sant? Noen varer øker veldig. Andre varer minker veldig i verdi. Men totalt sett så får du mindre for pengene i dag enn du fikk før. Ja. Ja. Og det gjelder før 1998 også, fordi at det er bare 1998 er satt som et basisår.
Og det er bare for å ha et år å gå ut ifra, så vil jo indeksen være lavere før 1998, ikke sant? Sånn at dette er noe med at alt øker, bortsett fra kroneverdien da, ikke sant? Den synker. Det er derfor vi må ha høyere lønninger hele tiden, ikke sant? Fordi verdien på krona i praksis synker. Er dere med på den? Ja. Det kan være litt vanskelig å forstå noe av dette, men utregningene tror jeg skal være ganske greie, sånn som dette. Og det betyr at man kan regne ut hva kosta ting egentlig, hvis det kosta så og så mye den gang. Hva koster det da egentlig i dag, ikke sant? Eller hvor mye fikk du for det da, eller hvor mye ville det tilsvarende kosta i dag? Der har vi kroneverdien. Regnes ut på samme måte, ikke sant, i forhold til basisåret. Men vi må være påpasselige med å si at kroneverdien for 2012 er da 76 øre i forhold til basisåret.